utenfor vektstua, takk ja til strømmen. Ja, ja, ja! Ball. Skuddet. Forrige! Hvis den kommer ut, så blir du stoppet. Hei, hei! Skuddet! Vi får en ny klubb. En mot en. Hvis situasjonen liker han her er... Selin, avslutningen, den sitter i hjørnet, og da leder strømmen 1-0. Flott spill av gråtrøyene. Nei, vi stikker der av William Påså, som viser litt av den klassen trener Ole Martin Nesterkvist, helt sikkert. Og du håper å vente og se mer av når alvoret begynner i april. Selin, alene med keeperen og trille borti hjørnet. Ja, gutter! Vi tar seier! Fint scoring av Strøm. Kom godt i gang. Deilig kjella! Josh, det er Josh! Blokkeres. Gir mulighet. Skrått hold. Skudd! Det er en god ball. Inn i mellomrom, skuddet! Avslutningen gikk utenfor. Det var mulighet for strømmen. Her spiller det der da. Det er en skåringen kom. Martin må prate der! Har blitt så langt strømmen kommer. En annen nykommer i Bjørlo. Skuddet i mål! Gimrende satte av strømmens Lasse Nordås. Ja, det var det vi snakket om. Vi har lykkes på å komme seg inn i mellomrom flere ganger i kveld, strømmen. Det er nykommerne Torje Nøstdal og Morten Bjørlo som gjør forarbeidet. Gultrøyene. Bekonnen! Tallav! Foto! Der! Bjørlo gjennom mot Påså, som kommer først på den. Gå der! Da Neppe får av Berger. Og så har tempo også. Her er han igjen. Gjennom avslutningen midt på keeper. God starting i Påså, Nullstil! God starting her! Vi har fått med den situasjonen. Igjen kommer serven seg inn i mellom serven bak. Bra, Martin! Bra, Martin! Gå der, Bjørn! Bjørlo leter til skuddmuligheten, setter opp en vegg, får tilbake ballen, og så legges han i bakken. Det er straffespark til strømmen. Det ser ut som en helt korrekt avgjørelse fra vår posisjon her oppe. Tusen takk fra... Stillerne.
raskt, og Kjell Rune Selin muligheten til å sette inn sitt andre for kvelden fra straffemerket. Midtgarn. Den setter Selin enkelt og greit bort i kroket til 3-0 for Strømmen. Det er veldig bra gjort da, avslutningen sitter faktisk i mål også. Det er en kjempeskåring til redusering 3-1. I kampens 89. minutt. Her da! Kristensen må i aksjon og slå den over. Ja, Strømmen. Denne kamputviklingen dere har sett for dere i pausen. Strømmen spill. Tenga! Innsvingeren. Vokses delvis unna i alle fall. Fyres over. Strømmen mulighet etter et fint spill. Blokkeres. Strømmen mot Farland som flytter over. Det komme. Bruk for avslutning, retur fra skrått hold, og vi har en ny redusering, og dermed ny spenning i kampen. Det skjer
bare minutter etter at strømmen altså brenner straffe. Reduserer Bærum for andre gang, og dermed stillingen 3-2. Greia. 3-2 til strømmen i Gråtrøyenes andre treningskamp for året. Den første endte med seier 3-0 mot Bærum, den andre ender altså med seier 3-2 mot Elverum. Unnskyld, den første endte med seier 3-0 mot Elverum. I ball her. To scoringer av Kjell Rune i den første omgangen, og en scoring av Lasse Nordås. Det gjorde at strømmen levet 3-0 til pause. Det kom Bærum tilbake med en scoring i omgang og reduserte til 2-3. Strømmen dratt også et straffespark i den andre omgangen, ellers altså mellom fra dette oppgjøret. Vi kommer tilbake.